Ja. Nå skal jeg altså prøve det igjen med en tape som ikke er brukt. Det går til å gå galt, altså. Det, ok, det her er gale. Så så gnir inn. Ok, vent nå. Oh. Ikke prøv det hjemme. Anbefaler deg ikke. Ikke gjør det nå. Ok. Jeg må bare prøve først. Nei, prøve nei, jeg skal prøve litt. Nei, nei. Er du ok? Ja. Jeg tar hele. Ja. Ja. Au! Fytti! To igjen. Nei. Åh, jeg mistet alt håret mine nå. Anbefaler jeg ikke prøv det hjemme. Please. Ikke si til mor dere at det var min feil. For da er det dere, altså. Holy shit. Oh my god. Den her ble lengd også, den. Leon, så går den lengd. Opp til kne. Har du lov å være på YouTube? Ja. Da legger jeg igjen på YouTube også, da. Sikkert. Ok, Tilde er crazy, hovedet. Nei, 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 Tilde! Nei, stopp, stopp! Det kommer til å gå så gale at jeg dør. Tre, fest, to, fest. Au! Feste! Kom igjen. Den andre leggen. Den andre leggen. Ja, nå skal du komme med venstre foten min, så jeg kan bruke 20 ganger. Den må du også ta to ganger på. Nei, jo. En siste gang, og det er på den. Åh, her er det veldig mye hår også. Nei! Det er så sykt mye hår også! Nei, nei, ikke ta det der. Ikke der. Ikke der. Nei, ok, jeg skal ikke ta akkurat der. Ikke gjør det. Jeg skal ta akkurat der. Nei! Ja. Tilde! Hva du gjør nå? Jeg kan gjøre det på meg selv. Eller, da, du sa at du er hår. Du klippte foten på søren. Åh, gnikk ut! Dette har jeg gjort på mange, så dette det her er egentlig noe du skal stå med på meg. Jeg hadde aldri gjort det på deg hvis jeg ikke hadde gjort det før. Au! Det er sånn... Åh, Gud! Jeg hadde vondt å bare ha på. Nei, men det her, jeg vet at det kunne gjøre vondt. Ikke gjøre sånn lenger. Han har festet seg inn i den granskaulen. Hold deg godt. Du drar ikke denne ut. Hold godt for deg da. Nei, ikke...